one and only med Adele. Min damer og herrer, ta vel imot Ulrikke Nilsen. Her kommer hun. Walk down my-
høre hva de har å si? Ja. Hva sier du til dette, Arne? Ja, du har altså vært å ta en låt fra en av verdens beste vokalister. Og så, det modig. Og så det klokkereit. Uttalen perfekt. Fremførelsen lugn. Det rolig, det rått, det fantastisk bra. Det var magisk. Du artist. Du stjerne. Gratulerer med dagen. Wow! Fantastisk bra. Magisk. Hva sier du til det, Ulrikke? Det kjempe. Så bra. Ulrikke, da kan du ruske nedover. Det var de tre deltakerne i kategorien 8. til 10. klasse.